Vår kjære gjenganger, faktisk Finn Jarle Sæle, hadde jeg ikke tenkt å snakke om den gangen her. Vi hadde en sak som heter kristenforfølgelse, så. Er du litt forelsket igjen? Mr. Sæle, ja. Han snakker her om den kristensosialistiske presidenten Barack Obama. Ja. Blant annet. Kristensosialistiske presidenten Barack Obama? Ja. Hva i helvete er det så sosialistisk med den mannen der? Den ser ikke jeg, altså. Men greit nok. Jeg mener at religionsfriheten er nå... truet her nede. Ja, det er jo alltid truet. Den kommer i form av tidvannsbølge av en regjering drevet fiendskap mot religionsfriheten. Ja. Denne fiendskapen er en tsunami som kommer til alle land og vil feie bort alle våre andre friheter. Wow. Wow. Hvilke friheter er det egentlig Finn Jarle Sæle og hans krets har gitt meg? Hvor skal vi begynne? Nei, de vil ha homofil gift, sa jeg. Ja. De vil ha faktisk... De vil nesten bare at barn skal være kristne. De vil liksom ta bort alle andre religiøse friheter. Og det er så jævlig moro for noen par uker etterpå det. Så hadde en ny liten leder. Mm. Som heter Årlig kampdag mot sekularismen. Det må du forklare her. Vi må ha en kampdag mot sekularisering. En årlig kampdag mot sekularisering. Og de skal bruke 1. mai. Hva betyr sekularisering? Jesus fucking Christ. Sekularisering betyr blant annet at... kristendommen har ikke noen særstatus lenger. Ja. Så han vil ha frihet. Åh, så det er ikke populære lenger? Nei, han vil ikke ha frihet. Han vil ha frihet. Han er veldig redd for å ta bort friheter. Ja. Men han kan ikke bare si det sånn, det er ikke å ta bort friheter du vil gjøre. Du vil bare gjenopprette monopoler. Ja, det er vel egentlig det. Du kan si det sånn. Deres definisjon på ekteskapet, det er et pronto. Kristendommen i skolen, det er et pronto. Religion, deres prest på alle områder, pronto. Ingen diskusjon. Nei. Sekularisme er jo frihet. Ja. Det betyr at du kan velge selv. Mm. Og det er faktisk ditt eget valg om du er religiøs eller ikke. Altså, Men han har lyst til å bruke 1. mai som kampdag mot sekularismen. Ja. Ikke det meint for folk. Og likevel så sitter han og snakker om kristendomforfølgelse i USA. Det er bare sånn fantastisk greie. Jeg må bare si en ting. Jeg føler litt, det er litt sånn her sånn, når du går ut på gata og du møter folk som er kristne og de begynner å spre sitt glade bud. Glad anus. Ja, så er det sånn at, ja, hør på meg, og når de ser på ansiktsuttrykkene til folkene som da får høre dette her, de forklarer til, så ser du liksom at de ser ikke akkurat nøyaktig sånn i møtekommende, fordi at de har hørt det 10.000 ganger fra før av, og så er det liksom, kom med noe som faktisk appellerer til meg, fordi, og det er dette jeg ser poenget, kristendommen appellerer ikke folk lenger, fordi det er ikke basert på vitenskapelige ting. Det er et eventyr med moralske og etiske tilføyelser i. Ja. Og det er jo det som er halve poenget med boken. Det er ikke å følge det ordrett og så si at ok, hvis ikke de tror på Gud, så må vi steine de. Det ser jeg, Grip. Jeg driter opp i hva de tror på. De for meg som tror på snakkende slanger, snakkende dørhåndtak. Altså, eller om at jord er bare 8000 år gammel. Ja, altså, jeg skiter opp i de tror på det. Ja. Men når de kan ikke snakke om friheter. Ja. Når de har lyst til å ta bort alle folks friheter. Ja. Nei, det er det viktigste. Men så, feil nummer en, det er jo, som jeg alltid har sagt, å blande sammen politikk og religion. Det går alltid galt, uansett. Og det bør ikke ha noe med hverandre å gjøre, og religion, det har mye mer for en følelse å gjøre enn fakta og sånne ting. Men altså, politikk i seg selv er jo egentlig bare å ha en mening, og den meningen prøver du. Ja, selvfølgelig, ja. Og jeg ser den, men helt ærlig, sånn som du sier, ja, kristendom, altså, religion i seg selv har ingenting med politikk å gjøre. Nei. I hvert fall ikke når det skal være et demokrati. Nei, helt enig. Altså, jeg er jo ikke fullt ut ateist sånn som dere er, men jeg blander aldri politikk og religion. Jeg bare innrømmer at jeg faktisk vet ikke. Folk kommer til meg så skråsikker på at de vet. Ja. Og selv om jeg hadde visst, selv om jeg hadde vært religiøs, så er det nok av religiøse mennesker i samfunnet her som tenker akkurat sånn som meg. Okay? Ja. Religion er religion. Og, uansett, og det er en privat sak. Jeg mener at man skal ikke være hysteriske som enkel humane etikere er. Nei. For sånn, oi, for det er en tevertid har kors på seg. For nå står det delt religiøse søpeseller på gaten. Jeg synes godt religion kan være synlig offentlig rom. Jeg har ingenting imot det budskap de sprer, selv om det er imot det jeg står for. Men da forlanger jeg samme respekten tilbake. Ja, jeg er for den biten.
Nei, så det er det der at jeg har aldri skjønt det greia. Behov for å misjonere har jeg aldri forstått. For meg så er religion en veldig stor privatsak. Jeg har ikke behov for å fortelle noen andre i det hele tatt. Fordi at det er veldig mye tvil knyttet til oss og sånne ting. Men uansett, jeg tenker, kan ikke, når vi snakker om dager og markerer og sånn, kan ikke de få en sånn religiøs ekstremistdag? Så kan Sæle, Nesse, profetens umma, hele gjengen der, de kan ha sånn stands i Oslo, så står de på rekke og rad, og så kan folk gå blant disse her som driver med ekstrem tolkning av religion, og så kan de som ønsker det gå og på en måte, ja, shoppe litt rundt og se hva drøy tolkning av religion de egentlig ønsker å høre til i. Ja, eventuelt, hva drøye ekstreme synspunkter de kan følge hvis de har lyst til. Og dessuten så vil jo sikkert Sæle og Nesse og profetens umma, jeg husker han heter, han er lederen der lenger, men i hvert fall, de ville funnet ut at de har veldig mye til felles. Og så kunne de kanskje starte en sånn paraplyorganisasjon, vi som tolker samfunnet religiøst totalitært, eller noe sånt. Ja. Og så kan media henvende seg til de, hvis det er noe man vil. Så kan, liksom, ja, så kan de velge om de vil ha en imam, en ekstrem imam, en ekstrem prest, eller hva de vil. Samme det. I hvert fall, eller så kan vi forholde oss til en enkel ekstrem religiøs organisasjon i Norge. Det har vært nydelig. Ok, men da sier du morsomt der. 1. mai er vår dag i Norge i dag, arbeiderklassens avis. Yeah, right. Arbeiderklassen. Middelklassen skal vi nå i fremtiden, men i dag er det folk med økonomisk og sosial status, vekkelsefolk, de fattige som Jesus kallet salige og venner, som er bredden av våre støttespillere. Nei. Helt riktig. Eller kan godt hende at de med lav utdannelse, som faktisk ikke har forskjellen på, ikke har vanlig skoleutdannelse, som fortsatt tror på julenissen, faktisk tror på det de gjør, men flertallet av arbeiderklassen i Norge, de er utdannet. Det er derfor vi har stort sett sekulært samfunn. Faktisk. Nei, men Finn Jarle, jeg skjønner at du vil helst leve i et 1000 år gammelt samfunn, og det kan du faktisk gjøre enkelt sted i verden. En liten dal i Pakistan eller Afghanistan eller sånt, det vil du sikkert trives godt. Men jeg fant faktisk en låt der, som passet perfekt til din slag der, faktisk. Det er Todd Snyder med låten Christian Conservative... Kak. Nei, Conservative Christian... Kak. White Male American... Nei, Conservative Christian heter den i hvert fall, uansett Todd Snyder. Åh, bare hør på teksten. Han blir fin. Åh, ja.